Og da tror jeg kanskje vi er live igjen. Ja da, dette her går så smooth at du skulle bare... Åh, det helt nydelig. Ja, nice. Og velkommen. Nå blir det Witcher 3. Jeg kan jo si såpass mye at jeg nevnte jo en gang tidligere at jeg hadde en gang i vinter, så, ja. Så var jeg ferdig med Heart of Stone og skulle begynne på Blood and Wine. Og jeg fikk gjort den questen som er at du skal snakke med noen og bli transportert til området Blood and Wine er i. Da er det jeg gjorde. Ja. Så satt jeg egentlig helt fra start. Rett inn i en fight, og det blir spennende, for jeg har ikke spilt dette her siden sånn april-mars. Jeg husker, det er ikke sikkert jeg husker noen ting, og det blir sikkert mye rare knappetrykk. Så la oss bare sette i gang da, så får vi se hvordan lyden er etterhvert. Du var rett på det, Frida. Ja, ja, det var det jeg sa. Det var, jeg visste hva her jeg hadde lagret, jeg har ikke tid til å ta den fighten der. Det er ikke noe tull. At jeg ikke har spilt dette her, altså, det er jo kriminellt. Se hvor fint det her var. Ja, det ser så sjukt lekkert ut. Bra jobba. Takk, takk. Men jeg er spennende på å se hva det blir når de skal oppgradere hele greiene da, for de skal jo få den der next gen greiene. Ja, når er det den, kommer den med next gen? Eller var det den som kom senere? Eller, ja, var det den som ikke kom før senere? Nei, jeg er litt usikker. Dette vet sikkert chatten. Chatten er sånn allvitende ja, yes. Entity. Det vil jeg gjerne ha svar på, fordi, fordi det her skal spilles. Og jeg eier jo The Witcher 3 på Good Old Games, på Steam og på PlayStation 4. Da skal du vel klare å spille deg en plass da? Ja, det burde kunne gå. Spennende nå om du ender opp med å kjøpe på Switch-spillet der, liksom. Ja, ja. Åh, men det er jo alle tre tilfeller der sånn. Åh, shit, jeg har så lyst til å spille Witcher 3. Jeg kjøper den, for nå er det på tilbud. Hele pakka liksom, med alt av delse. Worship the Sofa. Herlig bruker han. Dette spillet er utrolig vakkert, men det er mulig å se at det kom ut for 5 år siden. Ja. Men det er litt riktig, altså, det er utrolig vakkert. Det er på en måte bare løfte blikket litt og se fjellene liksom in the distance, og hvordan det liksom... Ja, for da jeg... Vistene her synes jeg er bare helt nydelig, altså. Ja, for da jeg legger merke at det er liksom tre nå, og så liksom dette ja, her. Ja, ikke sant. Men likevel så har de brukt så mye tid på å få så mye vegetasjon kombinert forskjellig, som gjør at det ser naturlig ut. Jeg synes at disse områdene i Witcher 3, på en måte main game, så er det mange av de som ser ut som at det kunne vært i en skog i nærheten av meg. Mm. Og da har jeg aldri sett før i et spill. Nei, jeg skjønner hva du mener. Åh, vet du hva jeg får? Du vet hva jeg får opp når jeg klikker på den linken? Når jeg søker på det programmet? Bare en svær greie. Her oppdager hun trusetabben. Yes, yes, yes. Ok, fra Uglegutt. Nå er jeg spent på å høre hvem Geralt skal ligge med. Hvem er målet? Nei, vi har ikke sett så veldig mange muligheter her enda. Nei. Tips fra Newbie87. Metal Gear Solid 1 og 2 har blitt lagt ut på PC på Good Old Games. Det snakket jeg vel om i podcasten for 2,5 uker siden. Ikke det forrige, men den før, tror jeg. Det er så vidt testet det, og det er høyst spillbart, men det er spillbart som om du sitter på en PlayStation 1 og PlayStation 2. Ja, Black Marsh, hvordan tar man Psycho Mantis på PC? Må du sette kontrolleren inn i en USB? Jeg tror de bare er fjernet, på en måte. Jeg tror ikke de er en del av fighten. Det hadde vært morsomt da hvis Psycho Mantis-fighten på PC hadde vært sånn. Ja, nå går jeg gjennom nettsteder du har besøkt. Jeg ser at... Da tror jeg det har vært mange, hvis det hadde skjedd. Tror jeg mange som bare hadde dratt ut strømkabelen på PC-en. Bare for å få det bort Nei. Så fort som mulig. Yeah. Don't want to know. Og hvordan er det jeg roper på... Det er ikke det.
Hvordan ser du på Roach? Der er du. Hva har du sett? Interessant måte å gå over da, gjøre på. Ja, ja. Nå er det fint fint da. Oh, hallo. Det var en liten barrel da. Oi, herregud. Her er det rett på oss. Men da får vi gå ned her da. Ja, dette var harsh da. Dette var seriøst. Serious business. At du bare ser folk være dette om foran deg. Dette var ikke noe tull, nei. Ok. Litt usikker på om vi kan ligge med henne. Litt, litt graphical, men da klarer vi. På klokka 9:30 på en søndag hjemme, ikke det? Oh, ja, se der! Spennende! Det var fint. Det var en fin liten transition. Gorilla 06, skal vi finne det fine rumpestump da? Ja, det var en fin liten rumpestump. Dette her gikk jo smooth når jeg faktisk prøver å være en witcher og gjøre det en skar. Spis mer brød. Kom igjen, spis et brød! Jeg tror jeg må faktisk ta en ordentlig sånn ting. Jeg ser her, vet du, dette var ikke et problem! Jeg kan ta en liten, det her er også fortalt før i level-up-sammenhengen da, så det er ikke nytt for mange. Men en av de første jobbene jeg hadde i Oslo, så jobbet vi da på et kontor ute i Lysaker, altså næringspark. Mm-hmm. Og jeg jobbet mye sent. Og så fikk vi da, det var litt vanskelig å komme seg til og fra der jeg bodde, fra det stedet. Men vi fikk jo internett, ikke sant? Vi fikk internett på disse maskinene. Jeg hadde jo ikke PC hjemme eller noen sånne ting. Men vi fikk internett, og jeg oppdaget internett, og chatrooms, og gaming, og alt mulig rart, liksom. Så jeg klarte, når arbeidsdagen var over, så hadde jeg bare lyst til å være på internett. Det var det eneste jeg hadde lyst til. Så da kjøpte de en sovesofa til meg, eller en sofa de ikke kan til å sove i da. Wow. Fordi jeg var så seid på kontoret. Noen ganger så snatt jeg liksom bare å sove i kontorstolen. Da får du vondt i nakken etterpå. Jep. Det var en magisk tid, altså. Liksom bare... Den følelsen av at hele verden åpnet seg, liksom jeg satt og chatta med folk over hele verden. Det var veldig, veldig kult. Ja, å oppleve det må være litt interessant. Ja, fra starten av, liksom ikke helt fra starten av, fordi folk var jo på nett og sånt fra 93-ers. Og så den tilbakemeldingen vi har fått fra Uglegutt, Håkon her, er jo sånn som vi hører av og til, og hver gang jeg ser en sånn tilbakemelding så blir det sånn, ja, dette er verdt det, liksom. Dette er noe jeg setter pris på jobben min og sånt, han skriver da. Vi ser om jeg får den opp igjen. Dere er veldig lett å like. Dere er ekte, ærlige og flinke. Level Up er en veldig viktig ting i livet mitt, og det tror jeg gjelder mange andre også. Det er sånn, det er kjempehyggelig å høre, da. Mm. Det er jo sånn... Det er jo den posisjonen Level Up har i våre liv også, ikke sant? Ja. Jeg vet ikke helt hva jeg skulle gjort det, uten deg, Frida, og Karl og Nick og Svensen og Lars og... Det er helt sant, det har liksom vært blitt en sånn. Det er en utrolig, på en måte, stor del av allting, nesten allting her. Catalica med promo hadde nok ikke vært dumt, synes det var så kjipt når det ble slutt i VGTV. Var ikke før for noen måneder siden det ble slutt, at jeg til stor glede og noe irritasjon over at jeg ikke visste det før, oppdaget at dere fortsatt drev på. Det er, der ligger det jo et kjempepotensial for oss da. Klarer vi å fortelle alle de som så på Level Up på VGTV at vi fortsatt eksisterer og lager bra innhold, liksom, så kan vi potensielt få en god del nye seere, altså, og lyttere. Nei, nå vil jeg at vi skal vokse og bli store, også sånn semistore, sånn at VG og alle de andre kommer og lager nyhetssaker om oss. Ja. Ikke sant, reportasjer fra de kule kontorene våre, og hvor bra det har gått med oss på egen hånd, og hvor unikt det er, da. Og at liksom fansen har sørget for at vi eksisterer og har levd i 5 år, ikke sant? Helst ikke noe alle deltakere i spillredaksjonen har fått skabb. Nei, ikke sant? Ja, men hvis vi først kommer dit, da, så kommer jo de artiklene også, ikke sant? Ja, det er sant. Vi trenger ikke få skabb, da. Ja. FNZ TV, hva er planen for live, på liveshow? Det er på en måte vi tar opp igjen et ønske vi hadde da vi startet det selskapet her om Level Up Live. Hvor vi da opprettet et fast tidspunkt. Og tanken var jo da at på et eller annet tidspunkt så får vi et eget kontor. Trenger ikke å sitte hjemme hos Carl eller
gjøre det over nett. Men tanken er jo å lage noe som litt mer produsert enn en vanlig stream, hvor man kan ha en intro fra en scene, kanskje flerkameraproduksjon. At man switcher da mellom liksom hva som skjer på scenen og hva som skjer i spillene vi spiller, for eksempel. Kombinert da med at vi kan blande inn litt både nye og gamle spalter. Vi kan ha podcast live, vi kan ha dybdeintervju med spillutviklere, vi kan ha duell, vi kan ha klassiker, vi kan ha boss fights, eller vi kan ha liksom livestream fra aktuelle spill da. Og i de ukene hvor vi ikke har noe annet å vise, så kan vi spille et gammelt spill. Så tanken er at det liveshowet skal endre seg litt fra uke til uke da. At vi finner på nye ting hele tiden. Ja, det ser jo så pent ut dette her da. Det jeg også må si som jeg synes er litt gøy da, er at nå kan jeg faktisk kjøre og spille i full kvalitet. Ja. Og streame samtidig. Ja, det er kult. Det er kult. FNZ TV lurer også på, har det vært aktuelt å lage halvtime spillshow, for eksempel Spilluka, for Viaplay, TV2 Sumo eller Dplay? Vet du hva? Da har jeg to historier, eller to ting som jeg vil si om det. En er at vi hadde et sånt show. Alle kontrakter var signert, sponsorer var på plass, sendeplanen var lagt, vi skulle starte preproduksjon. Samme dag som vi startet preproduksjon, så fikk vi beskjed om at TV-kanalen det i alt da, trakk seg fra avtalen. Så det var ikke så gøy for oss. Så da ble det ikke det noe av. Og fun fact, det var den jobbet vi med sammen med Andreas i Nerdlandslaget. Han var liksom på produsentsiden der da. Så vi jobbet tett med han i lang, lang tid om sånne ting. Det andre jeg vil si er at det er jo på en måte sentralt i strategien vår fremover. Å gjøre Spilluka så bra og så proff, at den kan bli mer attraktiv for noe sånt da. Det var trist også, og trist også for Andreas, som jo før vi ble nedlagt også var en veldig dedikert seer da. Han likte veldig godt tingene vi gjorde og var liksom personlig engasjert i at vi skulle lykkes da. Så ja, det var en liksom bad situasjon for alle involverte, egentlig. Valiante lurer på om vi fikk noen forklaring på hvorfor det ikke ble en av, eller de trakk seg. Det gjorde vi da. Det var jo fordi de økonomiske forutsetningene til den TV-kanalen hadde endret seg drastisk. Blackmarsh, jeg er fortsatt bare freelancer. Jeg er det som kalles oppdragstaker. Det er til og med mindre rettigheter enn en freelancer her. Det er veldig sånn løst. Det er jo, NRK får jo masse kritikk for at de har folk på midlertidige avtaler. Mm. Og da er jo reglene er jo sånn at de kan bare ha det over en viss tid. Og så må de ansette dem, hvis de skal være der lenger. Så det de har gjort i en del tilfeller er jo å ha folk da på oppdragstakeravtaler, sånn som jeg har, i lange perioder. Og så kommer det tidspunktet hvor de må enten ansette eller la de gå da. Og så lar de gå, og så erstatter de med nye. Så går det litt tid, og så kommer de gamle tilbake. Det er ikke bra, vet du, i det hele tatt. Så det passer jo veldig fint for meg da, som jo mitt pri igjen er jo Level Up. Så for meg passer det kjempefint. Faen, Geralt, du er... Det her er herlig, altså. Og se på disse her, hun står og griner. Det var helt nydelig. Skalletatt, fisken er Carl som ville spille partyspill, og Rune er Geralt. Da er vi tilbake på memes fra går kveld. Jeg har finnet så mange fine subreddits det siste, Frida. En av de nye jeg er litt hektet på nå er They Knew. Okay. Har du vært inne på den? Nei. Det er det, for eksempel da, har en sak om et eller annet, og så er saken rett ved siden av, handler om noe helt annet. Men hvis du setter de sammen, så blir det for eksempel noe seksuelt eller noe et eller annet. Ja. Så det handler om alle sånne tilfeller da, hvor de i en annons eller et eller annet har bare gjort et eller annet. Ja.
For at, ok, her er liksom meningen blir noe helt annet da. Ja. Den er veldig fin. Den må jeg ikke sjekke ut. Mm, ja, den er kjempemorsom. Og så har du liksom Entitled Parents er veldig bra. Å, jeg elsker Entitled Parents. Ja. Og jeg har fått sansen for Am I the Asshole? Ja, den er også veldig, veldig, veldig fin. Der er det mange gode historier også. Ja, det er, så er det, det er synd da at 80% av de er fake, liksom, men man kan kose seg med historien allikevel. Ja. I had a stroke. Hva er det for noe? Det kommer jo fra Jakob, så jeg tenker at det må være trygt å sjekke ut hva det er. Ja. Oh, beskrivelsen på I had a stroke er jo fantastisk da. Okay. Things that make so sense little, you think the person has oven of Tren feel stork. Oh, jeg vet akkurat hva type innhold det er der. Ja. Oh, det her er herlig altså. En anmeldelse av Bioshock. It really good. Punktum. Just. Punktum. Night till it. Punktum. Righty. Punktum. Now. Altså, I wish. Punktum. There. Rare. Cool. PLM. Okay. Guys, can you marry a woman who she is? Did not she that her she when is for and them date important? Why men? Miraculous regeneration. Yep. I had help. Don Mario F. Rune, i går kom det et spørsmål som kommer av og til. Har du og Carl noen gang blitt uvenner? Nei, det har vi aldri vært. Men vi har blitt småsure på hverandre et par ganger. Men ikke, det har aldri eskalert, liksom. Og det er litt interessant, egentlig, fordi jeg fikk et råd fra opp til flere da vi startet det selskapet her, om at det var fornuftig om vi ikke var for close, da, Carl og jeg. At vi var for gode venner og for tett opp til hverandre på fritiden og sånne ting. Og det er nok litt sant også, fordi jeg regner jo Carl som en av mine aller, aller beste venner. Det er ikke noen tvil om det. Det er ikke sånn, vi går ikke skjørtene på hverandre på fritiden allikevel. Da. Så jeg tror nok det er litt viktig også, i hvert fall etter hvert som vi begynner å sitte på samme kontor og sånne ting. Så, men jeg har jo så utrolig stor respekt for Carl, og den personen han er, og det han kan, og det han får til, og det han gjør. Og den respekten føler jeg litt sånn i en side da. Vi har veldig respekt for hverandre. Og det er en respekt som styrkes av at vi heller ikke er veldig beskyttende overfor egne ideer. Og så jeg blir superhappy når Carl kan gjøre mine ideer bedre, og Carl blir superhappy når jeg kan gjøre hans ideer bedre. Og det er et veldig godt utgangspunkt for samarbeid, altså, for sånn er det ikke alltid. Ofte så har du veldig sterke personligheter som tenker at det jeg har funnet på er det klart beste, det går ikke an til å gjøre dette bedre. Og så blir man sånn i clinch, ikke sant? Og det har vi ingenting av. Det er veldig, veldig, veldig ordentlig. Og så kan vi være uenige, liksom, og da er det helt greit. Det er ikke alltid vi er enige om hva som er best. Så vi har hatt mange diskusjoner, men den har liksom alltid vært basert på respekt, da, for den andres mening og holdning. Og det er, da blir man enige om ting, liksom. Så jeg vet det er mange som har snakket om liksom, den kjemien som Carl og jeg har, da, når vi gjør ting sammen, og den er helt ekte også. Den er liksom bare fordi vi trives godt sammen. Og er flinke til å spille på hverandres styrker og sånt. Så det er, inn på det. Ja, jeg tror ikke vi hadde fått til dette her, hvis ikke det var sånn. Hvis ikke det var ekte. Mm. Og den samme greia føler jeg for deg, Frida, og for Nick og Svensen og alle andre. Liksom. Det er en sånn, det er på en måte det er lime da, i at vi respekterer hverandre, at vi har sansen for hverandre, at vi deler verdigrunnlag og er flinke til å diskutere ting uten å krangle, og at vi er flinke til å gjøre hverandres idé bedre og sånne ting. Og det er jo litt derfor at vi sier at hvis vi skal få inn ny redaksjon, så er det viktig at de passer inn. Nettopp. Det er kjempeviktig. Kjempeviktig. Ha mulighet. Men Carl nevnte noe med et Ole Brom-spill, som en eneste gang de ble litt sur. Ja, da var jeg litt sur. Jeg var det, altså. Det var fordi straffen på den duellen var jo å sitte i løgndetektor. Ja. Og den var litt avgjørende, akkurat den duellen. Og så var det jo sånn at hvordan var det igjen?
På skjermen, hvordan var det? Jeg husker ikke helt akkurat hvordan det var, men det så ut som jeg vant. Og så hadde Carl kommet etterpå og sett på opptakene, og sett at hans figur var like nærme målet som jeg, min figur var da. Og på en måte korrigert resultatet av en duell som vi hadde blitt enige om på opptak. Da jeg ble litt sur, jeg skal ikke lyve, altså. Da ble jeg litt sur. Og det var jo fordi det var på en måte den duellen som sørget for at jeg til slutt havna i den der... Ja, det var jo ikke det da. Det var jo uavgjort. Før aller siste så tok vi stein, saks, papir. Men hvis jeg hadde vunnet den duellen, så er det ikke sikkert det hadde blitt stein, saks, papir. Så skal det, når jeg ser tilbake på det da. Vi lagde jo begge to spørsmål, for vi visste ikke hvem som skulle sitte i løgndetektoren når vi var i studio. Og Carl sine spørsmål var mye bedre enn mine. Så det ble mer underholdende av at jeg satt i den stolen enn hvis Carl hadde gjort det. Ja, selv Langeland, når Carl kommer med disse hverdagsanbefalingene sine, så høres det veldig opp i titelen. Er det bare skuespill? Det er ikke bare skuespill. Det er litt skuespill, men det... Det er litt skuespill, ja. Men det er ikke bare skuespill. Jeg synes det er funny da. Men Carl vet at jeg er oppgitt på en måte. Altså, det er ikke en dissing av Carl, liksom. Nei. Jeg er fortsatt like glad i Carl og alle de tingene, selv om de der hverdagsanbefalingene blir litt teite da. Så det vet jo Carl da. Han vet at jeg ikke faktisk mener han er teit som kommer med det. Nordic Danger, bare det at det er Ole Brom gjør det 10 ganger morsommere, ja, det er litt sant altså. Det hører jo med til historien at den løgndetektor-greiene ble jo fronta på VG-nett med sånn type 1 million seere, med bildet av meg i løgndetektor og bare spørsmålet til Carl. Har du noen gang blitt kåt av en spillfigur? Hva tenkte du da? Da var jeg veldig flau, altså. Det var veldig ubehagelig. Ja. Men jeg har litt den holdningen da, at vi skal ikke være redde for å drite oss ut hvis det er bra TV. Så jeg klarte å leve med det. Nå har jeg fått melding fra datteren min. Når kommer du hjem? Det er heller ikke så lenge til da. Nei. Det er koselig da at de sånne deg. Sånn som jeg har spilt mye. Hello? Carl! Carl! Carl? Nei, ikke Carl. Nei, du hørte så Carl. Nei. Hei, det er ikke Carl. Hvordan går det? Hvordan har det vært i natt da? Har du sovet godt? Jeg har sovet godt. Så bra. Jeg la meg jo rett etter at jeg var ferdig, egentlig. For da var jeg dritsliten og trøtt. Og så har jeg har ikke råd til å la døgnet gå helt på fuckeren, for da kommer jobbuka mi til å gå til helvete. Jeg har egentlig bare ligget og sett på nå i seng, for å være helt ærlig. Det er lov å ligge litt ekstra på søndager, er det ikke det? Ja, ja. Åh, den er så sterk, den kaffen her! Men er det en positiv ting, eller? Det er veldig positivt. Ok, for det var vanskelig å si om du mente det, eller ei. Ja, den er... Ja, det blir litt mye som til vanlig, men akkurat nå så trengte jeg veldig sterk kaffe. Han hadde i ovnen... Se med kvisten her, Rune! Hva sa du? Det... Åh, herlig! Ja, det han har lost his jewels. Åh, herlig! Dette er kjempebra, altså. Se her, ja. Var det veldig nærme? Så er den i hodehøyde også, vet du. Det er kjempebra. Det er liksom, det var bare sånn, ja, la oss bare eksamene den rett... Rett på. Har du sett titelen på questen, Rune? Goodness gracious great balls of granite. Ja. Det er kjempebra. Nei, det har vært veldig mye bra som har skjedd disse snart 24 timene, altså. Ja, det har vært en herlig opplevelse for oss også. Jeg tror jeg sender en melding til Carl og hører om hvertfall han har lyst til å komme inn om og si ha det til. Ja. Det ble ikke døgning på han. Det ble det. Nei, da hadde Nico la seg i syvtiden. Ja. Ok, folkens. Nå har vi funnet han som stjal ballene til statuen. Og han påstår at da har disse her gjort han
har made him young again, at han plutselig kan ha sex like never before. Skal vi la han ha det? Eller skal vi ta det? Eller skal vi låne det ut han? Hello. Hello. Det var Karl Hero. Halla. Hello. Hvordan går det med deg? Nei, jeg litt trøtt, da. Ja, du litt trøtt. Men det går fint. Det nice. Ja, så her vi i gang med, eller i gang med, jeg har sikkert spilt Witcher en stund. Ja. Hvor mange minutter siden det du faktisk våkna nå, Karl? Nei, jeg våkna klokka 11, så tenkte jeg, jeg skal ha med meg slutten også. Men det ikke slutten helt ennå, tenkte jeg, så bare tok jeg litt, liten 10 minutter. Ja. Det virker som at folk vil at de skal ta ballene hans, så da gjør vi det. Ja. Ja. Ja, fordi altså, vi har jo egentlig ikke noe program holdt på å si for avslutning. Det bare at vi avslutter. Og så er det jo, takk alle som har... altså, jeg tenker, skal vi gå gjennom alle som har støttet oss? Det ja, det er det vi skal gjøre. Så jeg har fått på mail hver gang. Dette har vært så sjukt, altså. Ja, det har vært helt amazing. Det var så gøy å sitte i natt og bare... Se at vi aldri dippet under 200 serien når det var når klokka var helt lattelige ting. Mm. Det er kjempegøy. Det høres ut som det er drita, Karl. Ja. Ja. Nei, du vet, jeg tok meg litt ekstra på før. Nei. Det verste var at når du gjorde det til, så var det ikke så langt unna. Det er sånn som det faktisk er. Nei. Ja, det er bare det er en kombinasjon av mye prating i går og 3 timer søvn. Mm. Ja, det lover så herregud. Alright. Jeg tror Karl trenger litt av den der asfaltkaffen din der, Rune. Ja, kanskje det, kanskje det, kanskje det. Sjekk statusen. Statuen, ja, jeg trodde jeg gjorde det. Hva gjør ikke jeg nå, vet du, driver han og fester de på igjen? Dragnarok, med en hyggelig kommentar her, vil ta anledning til å uttrykke en vanvittig stor takk til Level Up-redaksjonen for at de er så fantastiske og gir så mye av seg selv i jobben deres, og til alle i Level Up-community for at dere muliggjør redaksjonens ambisjoner. Men det er liksom, tusen takk for det første, og for det andre, det er jo kombinasjonen her liksom. Altså, det hadde jo ikke vært like artig hvis ikke det var for at vi har det så gøy da, med community og den der memes-toget som gikk i forbindelse med Monopol-streamen. Det er jo et godt eksempel på det. Det var gøy. Det memes-toget var fantastisk. Ja, det var ordentlig, ordentlig artig. Jeg får gå bort og sjekke dette her igjen senere, for han her står nå bare og hamrer. Ja. Har dere sett at vi har fått tegning underveis? Nei! Hvordan tegning? Hvis du går på fanarten på Discord. Det er også noen som har laget en perfekt sprite av Magnus i Furua. Å, fy faen det! Er det det? Du, den Magnus i Furua-spriten, dere vet at jeg har jo jobbet med... jeg begynte jo på en t-skjorte i det. Ja. Hvis det er greit, Erland, så kan det være at jeg kontakter deg om for å bruke den der. Faen, den tegningen her var helt amazing! Ja, den er kjempefin. Jeg skal ta og legge den inn her, så kan jeg bare på en måte... Ja, det er kul. Oi, den var kul. Den er kjempekul. Det er jo da alle spillene vi har streamet i de siste 24 timene. Se på den her. Den her er jo helt konge, da. Mm. Og dette er fett, altså. Det er veldig kult. Dette er ganske insane. Den må vi bruke når vi lager sånn takk alle post. Ja, ja, herregud. Det ligger en sånn egen kategori som heter fanart på Discorden, okay. Lars. Okay. Ja, eget rom. Og bare sånn for å vite, her er da Magnus i Furua. Wow! Er det mitt kreps? Jeg vet ikke om du er i chatten, men holy moly også. Folk er jæklig flinke! Ja. Oh, denne her må vi bruke til, jeg vet ikke, thumbnail og alt mulig rart. Fy faen, det er det, altså, The Witcher 3 har så fine farger. Ja, det er veldig, veldig pent å se på. Spesielt det området her da, er jo helt insane. Ja. Blood & Wine Expansion er jo helt tullete, det skal jo... Men det vannet der liksom, det er jo mye blåere enn det vannet er. Ja, dette var veldig blått da. Ja, men det er kult. Ja, jeg liker det også. Det er veldig kult. Kult når det er litt sånn... At de har gått for den stilen da. Det er liksom ikke, det er ikke nødvendigvis realistisk, men... Mr. Martin, våkna nå og hatt streamen på mens jeg sov. Frida, Rune og Carl pratet i drømmen, lol. Svens is also here. Oh, nemen, hei, Svens! Hallo! Halla! Halla, Svensen! Du kan ikke ha sovet mye? Nei. Hva sa jeg? Du kan ikke ha sovet så mye? Nei. Er det sonert?
sånn som Svensen høres ut nå, er det sånn jeg høres ut da jeg kom? Ja. Og fortsatt? Ja. Frent. Lyst til å våke inn. En ting du blir veldig bevisst på når du begynner å lage video og streame og spille inn lyd og sånn, det er at man har ikke én stemme, man har sånn fem. Ja. Og dette er liksom morgenstemme, og så, eller det er morgen pluss har streamet lenge stemme, og så kommer liksom vanlig stemme etter hvert, forhåpentligvis. Mm. Men du kommer jo mye mørkere da, hvis du vil. Ja, det blir så mye gøyere. Ja, så det er jo litt gøy da. Det er morgenstund med level up. You have failed me for the last... Åh, jeg klarer ikke helt. For the last time, Admiral, I find your lack of faith disturbing. The Galapagos Island is home to the majestic Emperor Penguins. Åh, jeg vil bare finne dette her. And the last thing you expect to see is a pingling. Da står det inne der! Men hvordan kommer jeg inn i det? Du må banke på pent. Nei, men jeg har egentlig bare dette i bakgrunnen. Hva er det vi har lyst til å gå gjennom før vi stenger av? Nei, egentlig bare gå gjennom litt nye backernavn og sånn. Ja. Og så egentlig bare avslutte med å snakke litt om hva som har skjedd og hvordan det har gått. Ja. Mm. For nå er jeg egentlig bare på... Spesielt plan, altså. Ja. Nå er jeg egentlig bare på armor-jakt. Men... Vi kan jo ta det litt sånn, vet ikke jeg, skal vi ta det nå? Skal vi vente til litt nærmere avslutningen? Vi kan jo begynne. Da kan det jo være det en del. Det er jo sånn 200 ja. Navn. Det er sant. Da blir det, det er visst fare at det blir litt sånn groggy oppramsing. Det får vi prøve på. Prøve å bare dille med. Det er litt å skjønne. Jeg kan ta det litt sånn med trøtt innlevelse. Ja. Mm-hmm. Oi, der kom det en ny dag, vet du. Hei! Spiller på det. Si, tusen takk til Fredrik Syverstad, Håvard Rudseng, Odd, Jon Mikael Josefsen, Runar Dahlsveen, Kristoffer Sandersen Nyrnes, Joachim André Hodde, Bjørn Gjersvig, her, Rudsengen. Her trenger vi egentlig sånn der... Ja, litt smooth jazz. Ok, hva har vi? Skal vi ha på nå? Så for å se, det er kun jeg som hører det, men... Sett på Monopol i bakgrunnen, den har jazzmusikk. Ja. Eller Jump Up Superstar. Nå har vi fått... Nå har vi satt på litt spilmusikk i bakgrunnen her, så... Ok. Skal jeg fortsette? Ja, jeg skal bare skru den der litt. Ja, det er sykt mange navn, ass. Jeg vet ikke hvor mange nye backere vi har fått, men det er mange. Ok? Mm-hmm. Håvard, Rudsengen. Juhu. Patrick Joelsen, eller Joelsen. Trym, Vadla. Bendik. Sindre Sæter. Alexander Austad, eller Austad. Christian Larsen. Halvar Andreas Stark, eller Stark. Jeg sier Stark, for det er det kulest. Erik Andersson. Anders Arnesen. Øystein Mathias Høydal. Kirkebakk Per Christian. Klas Ringstad. Simon Philip Berg. Legal Lax. Black Marsh. Kristian Johansen, oi der, det kom en dobbeltklikk. Henrik Noraberg. Andreas Lien. Easy Allies, just share the video. Joachim Ulberg. Sorry, jeg får alle Patreon på et sted. Joachim Ulberg. Bernt Danielsen. Kristian Larsen. Anders Viger. Erlend. Johannes Sletten. Anders Viger igjen. Ståle TTN. The Arctic Baron. Robin Daniel Kongsu. Lars Hol Birketvedt. Jan Martin. Nikolai Vevang Olsen.
Floffe? Floffe. Sivert Frynlund. Jonas Vassdal. Nina Mo. Ja, jeg må endre litt på stemmeleie, kjenner jeg. Siste vi sa var Nina Mo. Mm-hmm. Ja. Mats Aas Grønqvist. Jesper Øssebø Thuland. Jon Håkon Omdal. Christian Forbregde Hansen. Murmel Octavia. Stein Amundsen. Joar Kosberg. Fredrik Mehammer. Gaute. Gaute igjen. Anders Torsrud. Jon T. Erlend Johansen. Arne Holmen. Glenn André Myrvold. Turban Pepsi. Dennis Jonsen. Lukas Sannes Jakobsen. Magnus Totland Fossen. Carl. Mythic. Fredrik Hansen. Martin To. Runar. Mats Selmer Skallebakke. Harald 5 eller Harald V. Norton Jonasson. Odd Fauske. Carl Øvre. Sindre Li. Tobias Winterdal. Mats Sandal. Bjørnar Havnen. Atle Midtbø. Alexander Mørk. Sander. Per Hansen. Tom Erik Nesse. Sindre Typsjøen. Ranietz. Erlend Haga. Carl Drogo. Frank Vikeså. Anders Ødegård. Christer Lysaker. Tor Håkon Werner. Christian Gudbrandsrud. Stian Olsen. Vegard Kimmo Gannestad. Charlotte. Anders Olsen. Ingrid Lutro. Bjørn Hegnastykke. Bjørnar S. Bjørn Thorsen. Det Bjørn the Viking, vet du. Per Ness. Jonas Alexander Henriksen. Rune L. Berger. Kenneth Setter. Anette Laugen. Tronemann. Espen. Petter Hegdal. Øyvind. Simon Eilertsen. Didrik Asmyr. Asmyr. Lars Magne Valen. Nå er vi på, jeg går tilbake i tid, så vi er på 1640. Så vi har fortsatt ikke kommet til den der kjempegjengen som var i starten. Okay. Så det er mange navn, altså. Ja, det går fint. Ja, det går bra. Ja, det går fint for deg å lese. Ja da, det er ikke helt grusomt å høre på. Nei, dette er quality content, Carl. Ok, ja, men da fortsetter vi. Jeg vet at jeg har litt sprengt stemme, så beklager til alle som blir litt slitne. Vi ser, Lars Magne Valen, sa jeg. Erlend Urstad. Espen Berggren. Simon Kjøl Jakobsen. William Hestad. Tommy Larsson. Endre Blekassa. Lars Ødru Vatne. William Hestad. Maja. Thomas L. Arnesen. Lars Bakk. Katalika. Mathias Carlsen Bratli. Lasse Åsven. Ole Martin Mørk. Rune Vetteland. Erik Julem. Vegard Orlando Hansen. Espen Bjørkeng Hegli. Peter Gjellestad. Helge Sebastian Aas. Simon Bru. Tore Kjøtskift. Petter Høyer. Øystein Solbu. Petter Olsen Røsok. Simen Aune Morken. Sylvia Platt. Marius Aarum. Alexander Fønnebø. Gregulf. Glenn Erik Lien. Magical Lama.
Espen Henriksen, Espen Steinsø, Kent Rudi Bråten, Oskar Flatmo, Tage Edvard Johansen, Morty Bøss. Vent, jeg må bare senke litt. Mm-hmm. Jonas Røysland. Og såpass, ja. RQLexi. Erlend Solerød. Håkon Straume Nerby. Håkon Straume Nerby igjen. Evan Jott Singh. Det sa jeg sikkert feil, så unnskyld. Bjarte Vaula. Tobias S. Hansen. Isak Hjeltnes. Magnus Edvik. Unnått Perplex. Stine. Edel Farstad. Larsen IM. Nei, Larsem. Sindre Grøve Svensen. Bendik Trana. Anders Ruen, vet du. Trym. Runa Andreas Fjær. Anders Valverde Henriksen. Stian Sandvik. Neptar. Dan Clausen. Daxter Morgan. Alexander Strøm. Johannes Sletten. Henrik Roestad. Alexander Koven. Terje Mjøs. Knut Are. Ingeborg Mjelve. Ole Langhoff. Bjørnar Bjørkne. Charlotte Bjørnes. Henrik Tupsjøen. Stig Roar Evjen. Stian Melland. Einar Stavnes. Torsten Olsen. Stine. Smackedoodle. Åh, Smackedoodle. Smackedoodle. Vilde Alterkjær. Stine igjen. Robin Wilhelmsen. Emil Jonsen. Sander Danielsen. Sondre Dale. Jakob Fadum. Fredrik Olimb. Sebastian H. Pedersen. Stig Roar Evjen. Simon Kjøl Jakobsen. Mats Gullstad. Nils Wang. Simon Wulsrød. Bax. Tommy Myren. Thomas Nordli. Ole Thomas Pedersen. Martin Jonsen. Jon Magne Hansen. Marius Hansen. Hans Kasper Storhaug. Adrian Sjølberg. Stian Solberg. Jaran 95. Harald 5. Jeg tror det var alle. Var alle? Vent da, det har kommet flere. Det har kommet flere siden jeg begynte. Så vi har noen til. Ja. Ok, er dere klare? Jeg er klar. Ja. Ja. Ståle Røsland. Ok, nå skal jeg prøve så mørkt jeg klarer. Oi, oi. Thomas Enger. Vegard. Inge Strauss. Tindre. Og helt til slutt Marius Kleppan. Og du har ingen anelse hvor godt da timer opp at sangen var ferdig. Hæ? Du har ingen anelse hvor godt da timer opp med at sangen var ferdig. Fy faen, wow. Da skulle nesten trodde at det var planlagt. Det var helt ridiculous i mange navn. Wow. Ja. Det er helt vilt, ass. Dette er da nye backere på Patreon. Ja. Ja, dette er folk som har blitt backere siden vi startet klokka 12. Mm. Noen av de har jo vært backere før, kanskje, eller justert beløpet eller noe sånt. Ja. Stemmer det? Da tror jeg stemmer. Men uansett da, bare tusen takk, og samme takken går ut til alle som har backa oss i en årrekke. Ja. Det vet vi, det er mange av. Mm. Så den lista blir jo lang da, det er jo, er det 1200 eller noe sånt som backer oss på Patreon da? Det er jo helt... Er det det? Ja. Ja, for det var jo rundt 1000 før vi la ut den videoen. Pluss at vi nå har gått opp over 3000 dollar totalt siden vi gjorde det. Ja. Yep. Pretty damn wild. Så tusen takk til alle sammen også. Det er helt amazing. Ja. Mm. Ja, for real altså. Det er over 200 nye backer på Patreon. Ja. Det er sjukt altså. Så det er da over 200 nye i tillegg til de som har justert beløpet i tillegg. Mm. Så du har lest mer enn 200 navn nå, for å si det sånn. Men vi har over 209. Aistel spør jo hvor mye som har fått inn med subs og sånn. Subs på Twitch og donasjoner. Da er vanskelig. Har du muligheten til å sjekke det, Frida? Jeg kan
kan prøve. Hvis vi går på litt Så kan du ta din mørkeste stemme. I lørdag så ser det ut til at vi fikk 89 nye abonnement. Men dette er bare frem til klokka 12, så det er halve streamen nå. Ja. Ja. Da er det jeg finner sånn right away, fordi at han har ikke laget strømmingssammendrag for i dag enda, for den er fortsatt sammenhengende. Jeg har ikke et tal på det, men jeg ser at det er mange. Nei, her vet du, today subscriptions. Hva telles om today? Ja, det er jo spørsmål. Ok, vi begynte den 17. Yeah. Det er vanskelig å si. Jeg tror det er 116. Wow. Ja, vi har fått over 100 gift subs underveis. Mm. Så jeg tror det er flere enn 116. Fra Andromodus, Karop og Venus Toys. Så har vi og Ajrax. Og Karop, Venus Toys, Erlend, Sol, Bjørn Viking, Matti Twitch, Surrender Gaming, Lille Trille og Helmsli i tillegg. Og det er bare de som står på topplista. Så har vi også fått donations. Mm. Vi har fått This Game of Grill donerte $10, Monster Mine donerte $30, Mango Smash har donert $10, og $5, og $12. Wow. Og Solid Fuel for 6 timer donerte $50. Wow. Og takk for hyggelige meldinger også på de ja. Rommene. Ja. Men altså generelt, for så vidt, det har vært... jeg sa det i natt, etter at vi spilte Hades. Men det her har vært så gøy. Og det har vært så koselig hele veien. Mm. Det har liksom ikke vært noe dårlig stemning i chatten. Det har ikke vært noe dritt. Det har bare vært liksom gøy og good vibes og alt mulig. Det er vanskelig å si hvor mange subs det faktisk er, men vi Streamlabs påstår at vi har fått 116 i dag, og Twitch sier vi fikk 89 i går, så er det 205. Mm. Det er innenfor det, altså. Det er innenfor. Det er ganske innenfor. Ja. Det er jo en del som har donert bits også. Er det mulig å se noe der? Eller? Ja, da kan jeg også prøve å finne. Skal vi se. Yeah. Dina Veko. Vi har ikke streamet noe mer enn i dag og i går, egentlig, den siste veken. Nei, det er sant. Så da har vi fått... jeg får bare lide på det. Men der er vi i hvert fall 6, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Med i hvert fall 20 000 bits. Så da er jo $200. Amazing. Damn. Ja. Men sånn uavhengig av donasjoner og sånn også, bare det at folk har vært her hele veien, det at folk har sittet i klokka... At 200 folk har sittet i klokka 4, 5 og 6 om natta og sett på å spille Souls og Hades og sånn. Ja. Og bare... Nei. Jeg er helt blown away, ass, av hvor bra det her har gått. Mm. Ja, det er amazing. Det har vært drithyggelig, liksom. Mm. Og jeg var litt stresset på forhånd på grunn av litt sånn stemme og energinivå og sånne ting. Tenkte at kanskje tenk om vi krasjer, liksom. Men det har gått så bra. Det har det. Og jeg har følt meg i god form hele veien og spist kanelbolle, ja. Mm. Det er jo ikke noe problem. Bare hatt det hyggelig. Det har vært bare hyggelig, til og med når jeg holdt på å stupe klokka 7 på morgenen i dag, så var det fortsatt hyggelig. Og jeg hadde fortsatt ikke egentlig lyst til å legge meg. Det kommer med at... Nei, der er den der, ja. Tenkte hva jeg skulle si, ja. Ja. Vi kan jo ikke gjøre noe annet enn å takke. Nei, vi kan ikke det, altså. For alle som har vært med, og deltatt, og vært med i chatten, og lagd memes i Discord, som gjorde yes. jo Monopol-streamen til en uforglemmelig affære. Ja, den må vi klippe og så legge ut med bilder. Og tegningen der er jo laget av Eremittkreps på Discord. Mm-hmm. Det stemmer. Gjøre deg til kjenne hvis du er i chatten nå. Ja. Den er veldig, veldig fin. Tusen takk. Ja, herregud. Tusen takk. Nå har det kommet det har kommet to personer til. Hei! Det vil si... ja, fordi folk kommer opp når de endrer pledge også. Ja. Så da tar vi helt til slutt. Magnus Kjernsli Hansen Møllerud. Og Øystein Mathias Høydal. Oh. Tusen takk, altså. Wow. Dette er ikke slutten på denne Patreon-kampanjen vår. Nei. Det kan jo være at denne overleien her vil bli kan med oss. Kan være du får se den igjen, ja. Mm. Det er jo dritkult at vi nådde to mål bare i løpet av den streamen her. Ja, helt amazing. Og det
Vi har jo fortsatt tenkt å jobbe hardt for å få inn Nick på alle mulige måter. Mm. Både via Patreon og via helt andre ting. We're gonna keep fighting the fight. Jupp. Mm. For Nick. For Nick. Som nå er å få litt søvn. Ja, jeg tror han trengte det. Han ble sittende lenge. Ja. Yeah. Ja, det har vært en herlig opplevelse. Det er hyggelig å se at det er mange i chatten. Har hatt det gøy. Sier de at det er veldig morsomt. Mm. Så det er en... Ligeså? Ja, det er ligeså. Dette er gøy for oss også. Mm. Ja. Nei, det har vært... Jeg trodde det skulle bli gøy. Og jeg trodde det skulle bli litt intenst. Men det har vært liksom... Det har vært mye mer gøy og mye mindre intenst enn jeg trodde det skulle bli. Mm. Helt enig. Så, jeg tenkte jeg kom til å bli dritsliten i går, men det var bare... bare superkos. Så would 24 hours again. Kanskje ikke i morgen. Ikke i morgen, liksom. Ikke med en gang, men... men en gang snart. En gang snart, det. Ja. Uten tvil. Det er veldig hyggelig at mammaen din fortsatt er med å se på Isaiøy. Ja, det er kult. Shout out til alle mammaer som er med å se på stream. Det er veldig hyggelig. Ja. Og så blir det også den 28. oktober et Patreon-event på Eldorado. Der får vi 50 billetter til våre Patreon-backere. Så der kommer det da mer informasjon på Patreon-siden vår. Som da bare de som er Patreon-backere får, så... Det blir litt kult. Det blir en beta-test av Eldorado, rett og slett. Mm. De vil teste hvordan lokalene fungerer. Det blir det første live-opplegget de har der. Og det er også med spilledåsene og Rad Crew. Men nå må vi runde av, for jeg må hjem. Ja. jeg lovte å komme meg hjem. Klokka er faktisk 12:02. Ja. Så bonus content hadde jeg holdt på å si. Men ja, også gi en aller siste shout-out til Rustafan, som kom inn helt på slutt. Ja. Hei, Simon! Yeah! Nei, men fader ass, takk for de siste 24 timene, alle sammen. Mm. Dette har vært så gøy. Ja, amazing. Og kjempekult at vi nådde så høyt, kjempekult at vi holdt ut, og at det gikk ganske teknisk bra for seg, alle sammen. Ja. Eneste var Uplay. Ja, men det var jo altså, bra at det skjedde. Ja, det ble kjempegøy. Det ble hashtag good content, det. Altså. Ja, det gjorde det. All right. From all of us to all of you. Ja. Følg med på alt som skjer. A very merry rest of the year. Yes. Ha det bra alle sammen, og tusen hjertelig takk også. Det har vært en night to remember. Det har det. Tusen takk. We love you. Ha det fint, ja. Ha det. Ha det bra.